Hei du, Thomas heter jeg, jobber ved Karriere Innlandet. I dag tenkte jeg skulle demonstrere hvordan man kan bruke kostholdsplanleggeren for å få fram data fra et måltid som en pasient har spist. Jeg har åpnet her Chrome. Det går også an å bruke Safari eller Edge eller en annen nettleser du måtte ha. Jeg klikker øverst i adressefeltet her, så skriver jeg kostholdsplanleggeren.no. Da får jeg opp den siden som ser sånn ut. Den er laget av Helsedirektoratet og Mattilsynet, ser dere. Her går det an å starte allerede her og opprette en ukesmeny for å legge inn kostholdet til en pasient. Nå har jeg tenkt også å logge meg på, for da kan du også lagre det og gå tilbake senere og gjøre om. Det du lager hvis du ikke er pålogget, det blir borte neste gang du åpner siden. Så jeg vil logge inn, og da hvis du går på skole så har du en feidebruker, og den kan du logge inn med. Jeg jobber i Innlandet fylkeskommune, så da velger jeg den. Du må velge selvsagt den tilhørigheten du har. Nå var jeg logget inn fra før, så den husker meg. Hvis du ikke har logget inn før, så vil du først få opp et vindu hvor det er spørsmål om kostholdsplanleggeren kan få tilgang til dataene dine, navn og sånne ting, fra Feide. Det må du velge ja til hvis du vil bruke Feide til å logge inn. Og så kommer du inn her. Det enkleste, hvis du ikke skal jobbe videre med noe du har drivet med før, så tar du opprett en ny ukesmeny. Nå har jeg lyst til å lage en som jeg skal bruke i en praksisrapport. Det har jeg gjort tidligere, så jeg lager en som heter praksisrapport 3. Og der ønsker jeg å legge til profil. Her skal jeg skrive om en sykehjemspasient, og da velger jeg institusjon. Det har med anbefalt sammensetning av kostholdet å gjøre. Og så er spørsmålet, skal du bruke de vanlige kostholdsrådene? Eller er det her en pasient som trenger energi- og næringstett kost? Det kan være fordi den er underernært eller har en tilstand som gjør at man trenger å få ekstra energi i kosten. Nå vil jeg bruke nøkkelrådskost, og det gjelder den generelle befolkningen som bor på sykehjem. Og så kan jeg trykke opprett når jeg har valgt det. Nå har jeg lyst til å lage en frokost for å analysere den. Jeg legger inn den på mandag. Hvis du ikke skal lage en ukesmeny, så spiller det ingen rolle hvilken dag du legger det på. For den regner ut det samme uansett. Nå har jeg lyst til å la oss nå si at den pasienten her spiste en halv skive med brunost og en halv skive med syltetøy, drakk et glass med lettmelk og en kopp kaffe til frokost, så skal vi se hvordan det slår ut på tabellen. Vi kan si at det var kneip, det er vel ikke så uvanlig. Den ligger inne her som halvgrovt brød. Og da kan vi si at pasienten har spist en hel skive. To halve skiver er en hel. Jeg legger til den. Og så var det brunost. La oss si at vi brukte fløtemysost på avdelingen her. Og en brødskive har vanligvis 16 gram ifølge denne. Og en halv skive er da 8, og her ser du at det er en brunostskive er ca. 8 gram. Så vi kan legge på en brunostskive der. Så klart, dette må du tilpasse. Hvis du skjærte to skiver og la på til pasienten på den halve skiva, så legger du til to skiver. Og så skal vi se jordbærsyltetøy da.
kan hende den heter bare syltetøy. Ser du at jeg skriver i søkefeltet her, så kommer det opp forslag. Syltetøy. Ja, denne differensierer ikke på typen syltetøy, men la oss nå si at vi bruker en som er sånn cirka 50-50 bær og sukker og litt vann. Og så er det en halv skive, så vi kan, en skive er 20 gram. Da vil jeg skrive inn gram og legge inn 10 gram der. Det er litt mindre enn en spiseskje. Vi kan vel også legge til at pasienten fikk smør på skiva. Vi kan legge inn softflora for eksempel. Den original, det er vel den i beger. Og så til en brødskive. Legge til 1. Der. Lettmelk. Så kom ikke opp på det, da må vi skrive melk først, kanskje. Den er bare litt treg, tror jeg. Der. Og la oss si at det er denne typen av ekstra lett som er sånn blågrønn med vitamin D tilsatt. Vi kan bruke kumarin i dag. Et glass. Det vil si det er litt mindre glass der jeg jobber, så vi tar den her, og så tar vi 1,5 dl. 2 dl er et ganske stort glass. Og så tar vi en kaffekopp. Trakta eller kokt kaffe. En liten kopp med det. Sånn. Tar vi en desiliter, for ofte så blir det en litt, så sier at pasienten drakk en desiliter kaffe. Nå har vi begynt å få på høyre side her, ser dere, en liten tabell. Det her er energifordeling mellom fett, karbohydrat og protein. Vi ser at denne frokosten her har gitt mer av dagsbehovet for karbohydrat enn for protein og fett. Det grønne her er referanseområdet, og man trenger jo ikke bry seg så mye om det etter bare ett måltid, men da kan vi få litt inntrykk av hva trenger pasienten å få i seg resten av dagen. For å få litt mer informasjon, så trykker jeg på vis hele ukeoversikten. Da regner sammen alt jeg har lagt inn hele uka og et gjennomsnitt av det. Så her ser vi at denne frokosten her, den har gitt for eksempel da tett opp under 20% av dagsbehovet for protein. Mens riboflavin, som er et B-vitamin, der ligger vi oppe i 32%. Og B12 helt oppe i 45%. Og det på tross av at energien, hvis så vi finner den. Hvis vi trykker på velg næringsstoffer her, så kan vi se her. Her kilokalorier ligger den under. Her kan du velge om du vil se forskjellige typer fett, forskjellige typer karbohydrater, ulike fettløselige og vannløselige vitaminer og mineralene. Så her har jeg valgt ut ganske mye, ser dere, og så trykker jeg på vis i tabellen. Da ser vi her. Skal vi se om vi finner igjen kilokaloriene her, de står vel alfabetisk her. Så energimessig har denne frokosten her bare gitt 11% av anbefalt daglig inntak av energi. Så kan man jo begynne å diskutere da, er det litt lite, er det lett å få i seg nok energi resten av dagen da? Og vurdere, er dette en pasient som vi må kanskje sette på energitett kost, kan spise like mye, men få mer kilokalorier for det. Og så ser vi, hvis vi skal sammenligne kaloriinntaket med nødvendige næringsstoffer, så ser du at her, den ligger på 11% kilokalorier, kostfiber ligger bare på 8%. Så det er heller ikke nok fiber i den frokosten her, så det må inn i løpet av dagen. Vi kan jo se, hvis jeg går tilbake her, trykker på mandagen, skal vi se, eller jeg kan gå på tilbake-knappen på nettleseren,
Og så kan jeg se hva som skjer. Jeg trykker tilbake en gang til. Her. Hvis jeg legger til litt grann grønnsaker eller frukt i den frokosten, for eksempel en gulrot, kan ta en legge til 20 gram gulrot, bare litt grann. Og så kan vi jo pynte på med litt grann agurk, for eksempel. Jeg jobber maskinen min litt tregt, ser dere, og det kan dere oppleve også. Men det vil komme opp etter hvert da. Rå agurk, to skiver. Som vi putter på tallerken. Hvis jeg nå trykker på vis hele ukesoversikten, så skal vi se om det har skjedd noe med fiberen. Kilokalorier ligger nå på 12%, så jeg har fått litt energi fra gulrøttene. Kostfiberen ligger fortsatt på 8%, så det er fortsatt ikke nok. Men sånn her kan du eksperimentere litt og se hva kan jeg gjøre for å forbedre det her. Så ser vi at vitamin D ligger helt nede på 6%, så her må vi tenke oss om hva kan vi gjøre i løpet av dagen for å øke D-vitamininntaket hos denne pasienten. Hvis pasienten er glad i fisk, så kan man jo foreslå fiskepålegg for eksempel til frokosten. Vi ser at også vitamin C ligger relativt lavt her. Da kan man jo vurdere, skulle pasienten få tilbud om litt appelsinjuice eller noe sånt for å øke den. Sånn her, når man ser på den tabellen, så kan man på en måte avsløre litt hva er det som ligger dårligst an i den kosten som jeg har laget til den pasienten her. Så da håper jeg det her har vært til hjelp når du skal løse oppgaver på skolen, eller at du trenger å tilpasse kosthold til en pasient. Lykke til!